Sono andato a fare un altro problema. Un buon momento.
hele Hết ok chị tóc nhé. Ok, mời đại lý đứng ngồi cho thỏ này không? Thank you.
ikke helt det jeg hadde tenkt. Jeg får ikke vatt av den. Jeg får dumt den kraten. Hæ? Nei. Ja, det er jo gratis, det kan man ha et selvtillit om. Thank you.